Hei alle sammen! I dag så blir det en snikevideo med litt sånn rart lys. Jeg vet ikke helt hvordan det lyset her blir, men i dag så hadde jeg tenkt å sminke meg med mine egne produkter! Woohoo! Og hvis ikke dere visste det, så har jeg lansert et sminkemerke som heter Icon Beauty by Amalie Olsen. Og altså, what the fuck? What the actual fuck? I dag når jeg filmer det her, så er det mandag 22. juni, og i dag så har det lansert i butikker. I dag er lanseringsdatoen. Jeg vet ikke hva jeg skal si engang, jeg er helt sånn... I'm shocked, bitch. I'm shocked. Så jeg tenkte å svare på litt spørsmål i denne videoen her, fordi selv om jeg lanserte det i et sminkemerke, så betyr ikke det at jeg skal slutte å være meg, om det er mening. Jeg sminker meg jo uansett om jeg filmer det eller ikke, liksom. Jeg tenkte at jeg bare hadde tenkt til å bruke øyenskyggepalettet mitt, selvfølgelig, og contourpalettet mitt, eller facepalettet, som det heter. Og så hadde jeg også tenkt til å selvfølgelig bruke kostene mine, og vise litt hvordan jeg bruker det, da. Selvfølgelig lipmasken. Så jeg kan egentlig bare ta på lipmasken akkurat nå. Og det her er, det er det at det er en plumping lipgloss, bare at den fukter samtidig. Så det betyr ikke det at du skal ta den av eller noe sånt, og du kan ta den på så mange ganger om dagen du vil. Det er helt opp til deg. Men det er ikke en gloss, det er mer sånn maske. Som vil si at den behandler og fukter mens du har den på. Så det er ikke noe sånn at du kan bruke den her bare en gang om dagen eller noe sånt. Bruk den så mye du vil. Bruk den som en plumping lipgloss som du ellers ville gjort. Bare den her fukter i tillegg, og det er derfor det heter high, eller liksom det er derfor det heter mask. Så jeg skal bare sminke meg med de produktene jeg pleier, og vi har jo ikke lansert noe annet enn det her denne gangen av sminkeprodukter, så jeg må jo uansett bruke det jeg pleier å bruke. Så jeg skal starte, altså jeg har tatt på litt av Max & Strobe Cream Primer. Så skal jeg gå over til favorittfoundationen min, som er Born This Way fra Too Faced, og den er ekstremt tung, så jeg må liksom bare grave ned det her. Grave. Mens da er den smørt rundt i trynet, så tenkte jeg å svare på noen spørsmål som jeg har fått. Og det første er, hvordan var det å velge ut farger? Det er en prosess, skal jeg si det. Å velge ut farger, det tar ekstremt lang tid, fordi når du får liksom, 50 forskjellige brunfarger og nyanser, så er det litt sånn, ok, her er 50 forskjellige brunfarger. Hva gjør jeg med det, liksom? Hva skal jeg gjøre med det? Det er litt sånn, ja, hvordan? For det første, hvordan vet jeg hvem som er den perfekte brunfargen? For det andre, hvilken hadde vært best for meg og mine følgere? Hvilken passer best? Det er liksom, og da kan du tenke, ja, men bare ta en brunfarge, da. Det er jo samme det. Det er ikke samme det når du sitter og ser på dem. Da tenker du bare, å herregud, den var litt mer rød, den var litt mer grå, den var litt mer sånn der, og liksom, du, det er vanskelig, altså. Men utrolig gøy, fordi jeg synes jo det er gøy, ikke sant, å drive med, og jeg synes det er gøy å sitte og fikle og plukke ut, men det er nok det som har tatt lengst tid, å finne perfekte farger til palettet, og generelt bare finne perfekte farger. Sånt, ja. Så bruker jeg favorittconcealeren min, som er Tarte Shape Tape. Den går jeg aldri lei av. Nå har ikke jeg sminket meg sånn her på lenge, ass. Jeg har ikke... Hva er favorittproduktet ditt i kolleksjonen og yndlingsfargen din i øyenskyggepalettet? Jeg vil nok si at favorittproduktene mine i kolleksjonen min er selvfølgelig de to palettene her, fordi de har jeg laget helt selv. Jeg elsker også børstene, men liksom jeg synes det er mer gøy med farger og liksom, ja, sånn pudderting man tar i trynet på en måte, skjønner du hva jeg mener? Og favorittfargene mine i øyenskyggepalettet er helt klart Fox og Ladybug og Lion, Fox og Ladybug. Det er nok mine favorittfarger, de her, av de matte i så fall, fordi de er så unike, og jeg har ikke sett liksom noen i Norge i hvert fall lage et palett med så sterke og brighte farger. Så jeg er veldig glad i Giraffe og Butterfly oppi her av liksom skimmerfarger. De elsker jeg, fordi for det første så er skimmerfargene helt ekstremt pigmenterte. Altså, de er så bra, og de er creamy, de er fine. Det er liksom min favorittkonsistens på øyenskygger. Derfor elsker jeg det så mye, fordi det er liksom akkurat
akkurat det jeg ønsker. Og jeg tenker, hvis jeg elsker det og ønsker det, så håper jeg jo at flere andre enn bare meg får nytte av det, liksom. Da er jeg litt brighter in the face. Så bruker jeg løspudret mitt fra Laura Mercier, som jeg alltid har brukt i sånn, jeg har brukt det her i sånn 3 år, tror jeg. Baker jeg. Jeg slutter aldri å bake. Det er liksom veldig sjeldent jeg ikke baker, på siden mitt. Så går jeg over til øynbryn. Nå har jeg seriøst nettopp farget de, så det er ikke så mye jeg kommer til å gjøre med de akkurat nå, bortsett fra å kanskje fylle inn uti her hvor det er litt sånn, dere ser, litt sånn, her går det litt ned, for øynbrynene mine er ikke så lange og fyldige. Hva gjorde at du valgte å lage akkurat de produktene du har laget? Det skal jeg si. Utgangspunktet går jo i hva jeg selv elsker å drive med når jeg sminker meg, og hva jeg selv liksom ønsker å på en måte bruke selv. Øynskygge er en veldig morsom ting jeg alltid har likt å drive med. Nå er ikke jeg den som kanskje utfordrer meg selv mest, men uansett så elsker jeg øynskygge, og det har liksom vært en ting jeg alltid har bestilt da, hvis folk har kommet ut med noe, eller ting jeg har bestilt mest har vært øynskyggepaletter, de er liksom det jeg har kjøpt mest av opp igjennom, så jeg har jo en del av det fra før. Hva i helvete hender det her, altså? Sorry, men bryn er en sånn konstig ting. Så grunnen til at jeg lagde de produktene jeg lagde er fordi det er mine favorittting å gjøre, på en måte med sminke, og det er det jeg på en måte bruker mest, og som kanskje er enklest å lage i forhold til, altså jeg kunne jo hatt et highlighterpalett, men siden det var 2 highlighter i øynskyggepalettet, så følte jeg at det var litt unødvendig, fordi da har man på en måte det øynskyggepalettet, og da trenger jeg jo ikke på en måte å lage enda mer av det, så det kan eventuelt komme senere. Så jeg lagde et facepalett på grunn av at jeg elsker bronzer, jeg elsker contour, jeg elsker blush. Det er liksom en av favoritttingene jeg gleder meg til når jeg skal sminke meg, er akkurat det. Nei, det er jeg veldig, veldig, veldig fornøyd med, i hvert fall. Og jeg vet at fargerangen er kun en farge og en nyanse, på en måte. Hadde jeg kunnet lage flere, så hadde jeg selvfølgelig laget til både lys og mørke og alt mulig rart. Men akkurat nå så ble det en mellomting mellom lys og mørk. Og det var liksom det jeg hadde lyst til å lage det da. Men jeg kunne ikke, jeg kan ikke lage mer enn ett palett nå i den kolleksjonen her. Av, altså, facepalettet. Og derfor ble det de fargene det er. Og det er en fin mellomting, det vil jeg absolutt si, men jeg skulle gjerne ønske at flere kunne kjøpt det, for nå vet jeg at det er en del som har mørk hudfarge som ikke kan kjøpe det. Det er vanskelig å forklare, men jeg føler jeg gjorde på en måte det beste jeg kunne gjøre, holdt jeg på å si. Nå skal jeg ta 05 førsten min, som jeg har laget selv. Det er en angled brush, og den bruker jeg til concealer nå om dagen, til å shape brynet mitt. Da gjør jeg bare det. Jeg synes den brushen her funker så sykt bra til akkurat det her, fordi den er så presis og så skarp at nå det får bli. Sånn, fikk jeg liksom shapet ut den shapen jeg ville. Skal vi gå over til neste spørsmål. Hvor lenge har du tenkt på å starte din egen kolleksjon? Altså, jeg har alltid hatt lyst til å liksom lage en kolleksjon, om det har vært sminke eller klær eller et eller annet. Jeg har alltid hatt lyst til å lage mitt eget. Og når jeg tenker tilbake på det, så har jo den tanken forsvunnet litt før jeg ble spurt om det her da, om jeg ville lage sminke, for jeg har liksom gått litt bort fra det på YouTube og sånt. Men når jeg ble spurt, så tenkte jeg sånn, why the fuck not? Hvorfor ikke? Jeg elsker sminke. Den eneste tingen er bare det at jeg ikke legger ut så mye om det og sånt. Jeg sminker meg jo og bruker lang tid når jeg skal sminke meg og kose meg skikkelig med det, og det har alltid vært en lidenskap, og jeg kan mye om det selv om jeg ikke er utdannet make-up-artist på en måte, for jeg har alltid hatt en lidenskap for sminke. Og så har jeg vært litt sånn redd for å bli på en måte assosiert med å være en beauty-guru, for det er ikke det jeg har hatt lyst til. Jeg har heller hatt lyst til at folk skal tenke på meg som som er morsom og kul og på en måte litt mer sånn yo på en måte, fordi det er sånn personligheten min er, men jeg kan jo ikke akkurat være redd for det. Sminke er sminke, og jeg bruker sminke, og sånn er det bare. Nå har jeg tenkt å begynne å bruke øynskygger. Jeg vet ikke helt hva jeg skal gjøre i dag. Jeg har liksom gjort den sunset-looken, men jeg har liksom lyst til å gjøre noe annet nå, så kanskje jeg skal ta en sånn rød look da. Ja, vi prøver på det. Nå starter jeg med fargen Dear, som er denne her fargen, i globalen, med min 03 blending kost, og nå er det litt farge på den, det driter jeg. Ja, da ble det litt sånn oransje i den, men det får bare gå, for det skal jeg uansett bruke. Og Dear er den perfekte global eller blending fargen av brun. Nå ble det en blanding av noe oransje, men dere skjønner, det var kun for å skape en dybde der. Og så skal jeg gå inn med Fox, som er den veldig fine oransje fargen her. Den er veldig, veldig, veldig bright, så den er det bare å være bittelitt forsiktig med. Og den er pigmentert og nydelig. Wow! Altså, halloi! Ser dere det?
den lip plumping masken til leppene får man større lepper av den. Gir et lite plump. Det er ikke sånn at du liksom får de svære leppene, men som dere ser, jeg håper dere ser det, så har jeg fått litt mer plump siden fra jeg startet liksom å sminke meg, eller før jeg tok den på. Men det er ikke sånn at du liksom... Men det er en liten plump, og jeg synes den funker. Milda også synes den funker, så jeg er veldig fornøyd med den. Den er også ikke noe vond på leppene eller noen ting, så det er veldig digg. Nå skal jeg gå inn med Ladybug. Nei, vent litt. Jeg skal ta børsen min 04, som er en flat sånn pakkebørste på en måte. Og så skal jeg ta Butterfly og putte på hele øyelokket. Faen, sjekk den pakten her. Er du klare? Altså... Wow! Halloi! Uff! Uff! Det er litt vanskelig for meg med vipper og pakke på øynskygge, merker jeg nå. Herregud, den fargen her, altså. Jeg har ikke gjort kosten våt eller noen ting. Det bare legger seg så pigmentert og nydelig. Og denne fargen, eller alle disse skimmerfargene, kan man selvfølgelig bygge opp til å bli en mer knasjere konsistens og, eller konsistensfarge, mener jeg. Altså, ser dere det? Så bare duser jeg den fargen bittelitt ut i kantene her med samme blendekost, for det er samme farge i globalen. Og så, nå så skal jeg gå over til Ladybug, som er den nydelige røde fargen her. Og nå kommer det til å skje noe crazy shit, vet jeg. Og den tar jeg på en MAC 221 børste, for å bare blende det inn. Grisen, jeg elsker de fargene her. Så seriøst, det her er det perfekte øyenskyggepalettet for de som bare vil gå for det normale. Eller de som liksom har lyst til å prøve noe nytt. Eller liksom bare alt. Dette er et perfekt palett for alle, fordi du trenger ikke å bruke alle fargene. Og samtidig så kan du få til en veldig naturlig look med mange av de fargene her også. Jeg er veldig stolt, det må jeg si. Og da bare blender jeg det litt i sånn ytterkanten på en måte av øyet. Jeg kan bytte guri her, ja. Uff! Ok, så nå skal jeg bare ta en blendingkost jeg har fra før, som er fra Sigma, som er ren, og bare blende kantene her, sånn at det blir smooth og fint. Isn't this fucking amazing? Og liksom, voila, så fikk man til en veldig sånn rød og fin look. Oh my god. Og så nå har jeg blendet fargen litt sånn ut, og det gir illusjon av at du har på en måte liksom, hva man kaller det, medicine bear øyne, sånn. Men jeg lurer på om jeg vil ha litt sånn gult i inner corner, eller om jeg ikke skal ta det. Gult er kult! Vi kjører på. Da tar jeg bare en sånn presis børste fra Sigma, og så tar jeg fargen Lion, så tar jeg gult inni her. Herregud, det her ble jo dritfett. Liksom en liten poppa litt gult inni her, liksom. Ble ikke det kult? Kan ta litt mer opp her. Jeg synes det ble kult, ja. Går vi tilbake til øynskyggene etterpå. Neste spørsmål er, hvordan har du klart å holde dette hemmelig et år? Gratulerer så mye, og tusen hjertelig takk. Altså, det har jo ikke vært lett. For jeg har jo hatt lyst til å bare skrike det ut og si sånn, halloi, sjekk hva jeg skal gjøre, liksom. Er dere klare for det her, liksom? Det eneste jeg kunne sagt er, jeg har et prosjekt. Ja, du har et prosjekt. Men hva faen er det for noe? Nå skal jeg bare gå inn med litt av NYXIT Stay Matte But Not Flat Powder Foundation. Så vidt litt grann, og bare for å holde sminka på plass. Så nei, jeg har hatt ekstremt lyst til å si det her, for å si det sånn. Og det har ikke vært lett å holde det hemmelig. Jeg har jo sagt det til veninner og sånt, men ikke alle. Og for å være helt ærlig, så vet jeg ikke hvordan jeg greier å holde det hemmelig. Jeg må på en måte bare ha glemt det litt, for å kunne greie det på en måte. Så nå går jeg inn igjen med den børsen jeg brukte her, og så tar jeg litt, blander litt av Fox og litt av Ladybug, og så drar jeg det under øyet her for å få øyenskyggelooken til å smelte sammen. Og så tar jeg litt av Bunny, som er denne nydelige, fine highlight-fargen. Legger under brynsbuen her. This is my eyeshadows, like, really? Are you fucking kidding me? Og nå, kjære damer og herrer, skal vi gå over til bronzer. Og jeg vet ikke eksakt rekkefølgen på det her. Jo, og forresten, øyenskyggepalettet og alle disse sminkeproduktene blir solgt på Vita, Cubus, Icon Beauty og Lyko. Og Lyko.no-scdk-fi og Icon Beauty selger til hele Norden. Så om du er svensk, eller dansk, eller finsk, eller et eller annet, og du har lyst til å kjøpe disse produktene, så kan du kjøpe det på Lyko og på iconbeauty.no. Og dette her koster 399 kroner, øyenskyggepalettet. Nå skal jeg over til da facepalettet, som ser sånn her ut. Som har en contourfarge, en bronzer og en blush. Og om ikke dere har sett hele videoen hvor jeg lanserte det her, og viser dere alle produktene og prater om det, så er det link i beskrivelsen, så kan dere sjekke ut den videoen før dere på en måte, hvis dere lurer på noe da. Og hvilke butikker kommer produktene i? Og det var det jeg sa, det er Cubus,
Vita, Lyko og iconbeauty.no. Det er de butikkene som iconbeauty kommer til å bli solgt. Da skal jeg bruke min egen børste igjen, som er 01-børsten, som er jeg liker best bronzer, og den funker også til blush, pudder, alt. Face brush, liksom. Så går jeg over på bronzeren, som er den i midten her, som er en utrolig fin farge. Jeg elsker den fargen, og jeg har gått frem og tilbake med den fargen her også, med den bronzefargen da, for å finne den mest perfekte, og jeg synes den her er den som er den perfekte bronzefargen. Så som dere ser, så blir jeg bare veldig sånn solbrun. Den er varm, men den er heller ikke for varm. Kommer det flere produkter, i så fall kan du prøve på hudpleie også. Altså ja, det kommer til å komme masse produkter fremover. Jeg er langt fra ferdig, jeg har nettopp begynt. Selvfølgelig, det kommer til å komme masse. Og dere får se hva som blir lansert neste gang. Jeg tror neste gang er allerede etter sommeren. Jeg kan ikke jinxe det om det ikke skjer. Men jeg jobber allerede med produktutvikling for neste lansering. Så det gleder meg veldig til. Og det her er som sagt et merke som kommer til å bli. Det er ikke det at jeg gjør det her en gang og så er det over, eller lager disse palettene her, og så er jeg ferdig, liksom. Dette kommer jeg til å jobbe med lenge, forhåpentligvis, om det funker så klart. Så jeg er ekstremt, ekstremt, ekstremt gira. Og jeg greier ikke å forklare det engang. Så den bronzeren her bare legger jeg litt sånn løst rundt i ansiktet der sola ville naturlig truffet. Sånn som det her. Og når jeg skal bruke contour, så gjør jeg det etter bronzer der, kanskje. Det er bare sånn jeg gjør det. Da bruker jeg en børste fra MAC som er 168. Og så bare dypper jeg den ned i sånn. Og så legger jeg det litt mer precis der jeg vil ha ekstra skygge. For det her er ikke ment for å være en mørk bronzer eller noe her. Det her skal være en veldig kald, lys brunfarge som skal virke som en skygge. Så den legger jeg litt mer precis da. Og den her funker også veldig bra som nesekontour. Men jeg er ikke en nesekontour-jente. Det har jeg aldri skjønt meg på. Og kommer nok aldri til å ta det i bruk heller. Plassert det, jeg synes det er en utrolig fin contourfarge. For den virker bare som en veldig fin skygge, som Striming the face, you know. Så skal jeg bare gå over med pudderkosmen og blende litt. Jeg liker ikke at ting er very harsh and stuff, you know. Neste fråga. Hvorfor akkurat de fargene som endte opp i palettet, og var det andre alternativer? Grattis. Altså, jeg hadde alle alternativene i verden, jeg. Forresten, tusen takk. Til å lage akkurat hva jeg hadde lyst til, til å ha akkurat de fargene jeg ville. Men jeg tok akkurat de fargene fordi, her så tenkte jeg naturlig casual. Liksom enkelt, dere vet, sånn mammaen min kunne brukt de fargene her. Her tenkte jeg, kom igjen, litt farger, det må være gøy. Men samtidig farger som man kan bruke og vil bruke, som er liksom ting folk kommer til å bruke da. Så har vi her skimmerfargene, og jeg tenkte jo at alle kunne matche med hverandre, sånn at man kunne bruke alle de forskjellige fargene sammen på en eller annen rar måte. Der er bare en standard highlighterfarge, og disse fargene her bare synes jeg var helt nydelige, så jeg måtte ha dem. Så fargene er egentlig bare det som falt meg i øyet best, og det som jeg tenkte hadde blitt gøy, og at man kan lage forskjellige looks med det, at jeg tenkte litt sånn da. Så går jeg over til blushen min, som jeg elsker den her blushfargen. Jeg tror jeg aldri har hatt en så fin blushfarge i hele mitt liv. Den er nydelig, ikke for peachy, ikke for kjedelig. Den har litt glitter i seg, og den er bare creamy og fin i konsistensen. Og den er også, jeg synes den er litt pigmentert. Så den, altså se så pigmentert med en gang. Jeg pleier å ta den her litt sånn forsiktig. Jeg synes egentlig den er den perfekte pigmenterte blush. Fordi det blir ikke for mye, men det blir ikke for lite heller, på en måte. Sånn, ta-da! Da var jeg ferdig med face-paletten, og den koster 249 kroner. Neste fråga. Hva har vært det vanskeligste med å lage og publisere produktene? Det vanskeligste tror jeg må ha vært å velge farger, for det er så mye man kan velge. Å velge farger, det har vært veldig vanskelig å tenke at folk kommer til å like det, for å være ærlig. Jeg har vært veldig redd, så det vanskeligste må ha vært det psykiske, fordi jeg har tenkt så mye på at, altså jeg forbereder meg på det verste, sånn at jeg ikke blir så veldig lei meg hvis ting går til helvete. Sånn er jeg med alt som skjer. Det verste må ha vært det. Og ventinga, så klart, på at det kommer ut. Altså, absolutt det, men samtidig så har det vært litt deilig at jeg har brukt så, at jeg har tatt et år å produsere det her og lage det her, fordi jeg vet ikke helt hvordan jeg skulle takle det hvis jeg ikke hadde noe tid til å på en måte forberede meg sånn som jeg har gjort da. Ellers så vil jeg ikke si at det har vært så mye, det har ikke vært noe negativt eller noe verste med det sånn egentlig. Da, mine damer og herrer, går jeg over til highlighten, som er disse to fargene her. Det er Teddy og Lynx. Hva skal jeg ha i dag? En gull eller en champagnegull? Jeg tar champagnegull. Hvorfor valgte du å ha oransje som tema? Vet du hva, det var noe som
som ble foreslått av L-Basics. De kikket på de fargene som kom til å bli inn igjen i 2020. Og det her var en av de fargene som ble inn igjen. Sånn, litt sånn Flintstone-farger. Og jeg elsker jo oransje og sånn, og ting som popper. Og det var taktisk fordi det popper i butikken da. Det er ikke alle som har et helt oransje tema på produktene sine. Så da er det veldig enkelt å finne i butikk. Da bruker jeg børsten til Selina, Karina og Agnes Louise fra Make Up Mecca til å påføre links. Bare følg med nå. Like, yes, give me that glow, bitch. Og så den glowen her. Out of this world. Nå her liker jeg å jobbe ordentlig godt inn, sånn at den legger seg så... Det smelter så mye som mulig inn i huden som overhodet mulig. Og så, siden jeg synes at highlighteren er så intens, så går jeg også tilbake med en pudderbørste og bare dytter det inn og blender det inn, sånn at det ikke blir for intens. Og så tar jeg MAC Prep & Prime Fix, ja. For da smelter alt inn. Er kolleksjonen limited edition, eller kommer dere til å selge det lenge? Det er limited edition, det er de produktene, altså det er de som er produsert nå som blir solgt ut, og da er det tungt. Og da skal jeg ta på den her. Plumping mask, avslutning på denne looken i dag. Jeg kunne vel tatt for litt leppestift og sånt, men jeg har et munnsår oppå her. Så jeg er ikke så gira på å fakte det. Så, det her er den looken jeg har lagd i dag, og de spørsmålene jeg har valgt å svare på. Så sånn her ser looken ut. Jeg elsker øynskyggen. Altså, øynskyggen er min favorittting, vil jeg nok si. Altså, favorittting er øyenskyggepaletter, for der får du highlighter, og jeg er ekstremt glad i highlight. Så jeg vil egentlig bare si at jeg håper at dere liker det merket her. Jeg håper at dere vil kjøpe det, og tusen hjertelig takk for så bra respons. Tusen hjertelig takk, altså herregud, jeg vet ikke hva vi skal gjøre av meg. Jeg synes det her er alt for stort og alt for spennende, og jeg bare, jeg vet ikke helt. Jeg bare, blir litt nervøs, så tusen hjertelig takk. Vi ses egentlig bare i min neste video. Tusen takk for at du så på denne videoen, og gjerne legg inn en like hvis du likte den, og så ses vi i min neste video. Ha det!